La oss forsikre oss om at vi har alt vi trenger til en dag med sol, mens vi er beskyttet mot dens dødelige stråling. Solbriller? Sjekk! Solkrem? Sjekk! Strandparasol? Hvem har glemt strandparasolen? Jeg kan ikke lyve, kompis. Det var meg. Flott. Nå har vi ikke noe skygge. Åh, vi er fortapt og skal gjøre stekingen i solen. Hva skal vi gjøre for noe? Hva om vi bare lager vår egen strandparasol? Hva er du gæren? Det høres ut som mye jobb, ass. Akkurat. En passende måte å feire arbeidernes dag på. Ikke sant? Ja, det er ikke noe. Altså, hvor vanskelig kan det være? Ok, Titans. Vet alle hva de skal gjøre? Kutte og spikke tre til stanga! Lage skruene og hengslene. Limingen sammen av palmebladene til baldakin. Hva skal du bruke som lim? Tresevje! Ser ut som alt er i orden. Titans big! Vi mekka en parasol, yo! Ta den! Og en sol! Jeg er stolt av oss, Titans. Med litt oppfinnsomhet og masse hardt arbeid har vi bygget noe med bare nevene. Nå, tilbake til sjekklisten. Strandparasol? Sjekk! Badeball? Sjekk! Tortillaschips? Hvem har glemt chipsen? Jeg kan ikke lyve, kompis. Det var meg, Rio. Ingen chips! Stranddagen er ødelagt uten chipsen! Hva skal vi gjøre for noe? Dere glemmer at i dag er arbeidernes dag! Vi lager vår egen chips! Hvor vanskelig kan det være? For å lage tortillachips trenger vi aller først mais og hvete. Titans dyrk! For en bugnende høst! Nå, vi må blande maisen og hveten med vann og lime for å lage masadeig. Hva er masadeig, yo? Det er en mix av mais, hvete, vann og lime. Så rør! Jeg trenger mer lime til masaen, yo. Starfire, fikk du han limefyren til å ta telefonen? Han er for øyeblikket i streiken over striden om arbeidet. Hele produksjonen vår blir forsinket, og vi kommer oss aldri på stranda. Vi trenger mer lime! Var det noen som sa lime? Men hvordan? Limefyren streiker jo. La oss bare si at de falt av en bil. Få den deigen over på samlebåndet! Ingen prøvesmaking! Vi lagde chips, yo! Vi er ikke ferdige nå. Disse chipsene må pakkes. Wow. Jeg har aldri tenkt på at det krever så mye jobb for å lage chips. Kan vi spise dem nå? Nei! Det er arbeidernes dag! Vi skal nyte fruktene av vårt arbeid i ro og mak på stranda! Hva er det som skjer? Vi er tomme for bensin. Vi kommer oss aldri til stranda nå! Jo, det gjør vi! Vi lager vår egen bensin! Nå tuller du med meg! Jeg er allerede så sliten, bro! Hva er litt slitenhet i forhold til mestringen vi vil føle når vi tapper av en av jordas mest kraftfulle naturressurser? Klikk på linken i beskrivelsen for å besøke Cartoon Networks hjemmeside.